Hei, jeg heter Jørgen Nyland Gråbakk. Jeg kommer fra Melhus utenfor Trondheim og er 21 år. 21 år? Jeg er alldeles ikke. Jeg var 22 år, jeg. Hei, jeg heter Jørgen Nyland Gråbakk. Jeg kommer fra Melhus utenfor Trondheim og er 22 år. Jeg startet med kombinert som 12-13-åring, ganske sent egentlig. Bakgrunnen var vel egentlig mest at jeg var glad i å gå på ski. Alltid gjort det, og så har jeg alltid egentlig vært glad i å leke meg og sånt på ski da, og hoppet mye på langrennsski. Men aldri liksom kommet meg bort i hoppbakken og prøvde å hoppe ski, men så var vi på en skitur i Bymarka. Husker jeg, og da ble det sånn at vi måtte prøve å hoppe ski etter hvert. Det lukta godt vaffel borti bua her også. Det ble det så vi tok turen og begynte, og da, etter det så har jeg gått slag i slag egentlig. Nei, jeg har... Det store målet er jo klart å ta individuelle mesterskapsgull. Det vil jo være målet for enhver individuell utøver i det store hele, men det er klart det livet jeg lever per i dag, og det miljøet jeg er en del av, det også var også en del av det store målet den dagen jeg bestemte meg for å begynne med kombinert på fulltid, og det er det fortsatt. Jeg elsker det jeg driver med, og synes hver eneste dag er kjempeartig, og så får vi se hva det blir til, men jeg har hørt at gullmedalje henger jo veldig høyt. Jeg vil si at både den største nedturen og det største høydepunktet var faktisk vinter i VM. Det var stafetten. Først en enorm nedtur i hoppbakken, egentlig hele mesterskapet, etter å ha vært i forholdsvis god form i forkant, så var ikke jeg moden nok til å takle presset og bukka litt under i mesterskapet i hoppbakken. Det var veldig tungt den timen rundt, eller etter jeg hadde gjort hoppet mitt i stafetten. Da hadde jeg på en måte følt at når resten av gutta har prestert, så ødela jeg på en måte sjansen til en gullmedalje. Så kom det seg veldig utover dagen. Vi var med å kjempe om gullet og var veldig nære. Jeg tok en sølvmedalje og er fantastisk glad for at jeg fikk være med på det. Så ja, det må jeg svare til. Vanskelig å si. Har jo et bra konkurranseinstinkt, så jeg tror nok det har blitt et eller annet konkurranseidrett hvis jeg skulle ha vært innenfor idretten i hvert fall. Hvis jeg ikke skulle vært innenfor idretten, så tror jeg nok... Ja, jeg er veldig glad i å holde med unga, og kunne kanskje tenkt meg en lærerjobb, eller ja... Jeg trives godt sammen med unga, så en jobb i nærheten av dem har vært absolutt veldig bra. Nei, jeg vil nok fort vekk tilbake til VM da, og få prøve meg en gang til i lagkonkurransen i hoppbakken. Ja, så enkelt som det, tror jeg. Oi, vanskelig spørsmål. 10 år. Nei, da er jeg nok på hell sånn idrettsmessig, tror jeg. Hvis jeg... Ja... Da håper jeg å ha lagt skien på hylla. Forhåpentligvis også ferdig med en utdanning, og kunne fått meg en jobb. Også selvfølgelig familie frister i fremtiden. Så... Ja... Mer enn det, jeg tror jeg skal la resten skal få stå åpent. Tøffeste utfordringer står jo overfor et nytt mesterskap. Går nok ut av denne sesongen her med en litt annen bilde på akkurat det mesterskapet for min del. Jeg er nok mer opptatt av å utvikle meg som utøver og bli bedre. OL eller ikke OL, om jeg gjør det bra eller dårlig, klart at det er en stor drøm å gjøre det bra i OL, men jeg tror nok hodet mitt kommer til å være på en litt annen plass enn i år i forhold til å gå inn i et stort mesterskap. Men helt klart, et stort mesterskap er alltid en stor utfordring, men også
Ja, det er jo det han lever for. Jeg ville ha beskrevet meg selv som lojal, familiekjær og leken. Det aller beste med nominert er nok allsidigheten, tror jeg. Det å få utvikle seg selv og utfordre seg selv på så mange ulike områder, tror jeg vil si er best med nominert.